Jeg heter Heini, og jeg arbeider som undervisere og granskere av søve- og samfunnsdeltene av Fróðskaparsetur i Føroya. Fróðskaparsetur, som det eneste universitetet i Føroya. Vi råper det ofte bare for setre, vi som kjenner henta skolan eller henta stånen vel. Og til neste løtene så får jeg at tåse om hva muligheter at få seg en utbygging, en hakkere utbygging av okkara Føroyska universitetet og setrene. Og hva skal det til tog at nå vår, og om våre så nærskast man enda noen skoleåret, en sommerferien kommer, og et nytt skoleår begynner i august-september. Og det togjerskeie ta i okkara minnomskola næmingar, få prekk og piser vera klaktar og få hikvenar og høtte. Enda mynden 18 for meg, hun var tidsen via Lundene i fjør. Nu vet jeg ikke hver tid som sitter bant her, om tid få hikvenar og høtte, eller om tid hava finjana, eller hver tid i løvnån. Men dette her togjerskeie, her mange av oss spyrja hva nå, hva skal jeg nå finne på, hva skal neste sti være. Ikke bare hvis du har finnet en hikve av høtte, eller først å få en hikve av høtte nå. Det kan vel være at du har arbeidet i 1 år, eller flere år, og omokser for en gang til vi hakker lester og setter noen. Det kan eisen være at du langt hever en hakkere utbygging og omokser å skifte spår, å prøve også annet, at det kan nødja utbygging. Det nekv av okkara lesande, nekv ung, men nekv eisen mer tilkommen og vilja skifte spår. Så det kan være nekvar årsaker til at folk imsastene i løyven kunne omokse en utbygging. Jeg minnes ta og jeg ble livet at lese for 1000 år siden, et sånt med. Ta var jeg øye skoletrøtter, årsaker ta jeg ble livet ved min navn, ta jeg fikk en hikve av høtte. Det eneste jeg visste ta var at jeg skal ikke vågjere at lese av en universitet bant nå. Jeg får arbeide, jeg får ferast i Sur-Afrika, og ta jeg så bryr jeg lese, så kunde jag bestämma med samfunnsfrøye, så blev det filosofi, så blev det atter samfunnsfrøye. Och det allt finaste slag att veveren fram emot tog som man så ena för finner ut av att heter tar kunde gott vara sin kringlotter. Så lät ångan bidla det kom in att tycka väl här och nu för att definiera allt tycka liv och tycka lakne resten av liven. Men en avgjør skal så takast om hva man får lese og hva man ena for atler at komme ut etter vi i hinnom enda nå. Og et som valgte at gjøre, og som omgang det vi enkra, og jeg en omgang til møtt noen som hever enkra til, det at taka seg en hakkere utbygging, en universitetsutbygging. Henda mynden 18 for meg, hun en mynd av årlige pro-handlene som typisk ligger senest i juni av Setrnon. En festlig livsgjottende dager her folk får prekk fra Fróðskaparsetur i Føroya. Henda mynden fra Norrlandhusen. Og ofta bidler vi dock om innholdet at det ganger kanskje holdt 100 folk av Fróðskaparsetur i Føroya. Men det ganger faktisk omlai 1000 lesande av setrene i det. Og det tallet har vært i vøkstre, og det sånn ekvelig gledelig. Tallet av utbyggingen har eisende vært i vøkstre i mange år, og i det bjør vi 25 utbygginger av bachelorstiet og av masterstiet. Bachelor det som typisk, altså grunnutbyggingen til første 3 årene, og master så iverbygninger til som typisk 4. og 5. året. Og jeg skal komme atter til hver utbygginger vi tås om. Men som sagt, jeg har møtt noen som er enkelt til. Det noe ene for såleis at
Vi en hakri utbygging så har man flere muligheter av arbeidsmarknaden og 18 år, og man har flere muligheter i livet, flere horar standa åpnar til at gjøre det som man nå enafer bei tøymer og doer og brenner fire. Man kan sagtens klara seg godt i livet utan en utbygging, utan en hakri utbygging til dømer om det, men i mial det så leis at du har flere muligheter, til flere og flere vitanar tung størv ut i arbeidsmarknaden, og i mial tjener du eisne meir i jøkken et liv, vi en utbygging, en hakri utbygging enn 8. Og kanskje enn viktigere enn det som kanskje viktigere enn karriere og inntøkka og muligheter til det at et universitet gjør der grunnleggende vitan om det evne, det øke som du nå for først å lese. Grunnleggende vitan, men eisen grunnleggende forlegger kunne bruke tunna vitan i praksis. Til noe som vi eisen legger den av, at det har et godt samband i middelen lestrarliv og arbeidsmarknaden, at han har bedt den privata og den allmänna arbeidsmarknaden som man rent faktisk kan bruka sina vitan til noe tar man lio eller lever at lesa. Setre ger reglige kanningar her vi spyrja folk hva damer der lesa her av setren. Hva damer der til en utbygging, hva til en oppleving. Og et urslit fra hesson kanningen sier til at 45% av ødlomteimen som leser av setren, de vi melder øren at lese det samme som de. Det et høgt tal, en stor meirlote, et positivt tal, alt det. Det sånn det var aller best hvis jeg talet var 100%, men 45% eisen høgt. Det er en stor meirlote som sier, jeg vil feien vi melder øren å lese det samme som Et annet tal fra hesson kanningen at nastan öll, 56%, sia, ta det liv å lese, ta det hava finnes et prekk fra Fróðskaparsetur Føroya, at de i en starve, her som de kunne bruka sin utbygging, og i en god starve, en utbyggingar vidkommande starve, etla at de ferdig å lese videre, til seg at de har brukt, tar bachelorprekk fra Fróðskaparsetur til at lese videre masterkandidat 4-5 år i omkring ærestenen. Som selv har gjort, vi et prekk fra Setron. Åren så for videre å ta master i London og PhD og så videre. Så dette her en avbending om at arbeidsgivere i Føroya, både i privata arbeidsmarknaden og allmänna arbeidsmarknaden, grammer etter at ansette folk som har et prekk fra Fróðskaparsetur Føroya. Spurningen så, hva kan man lese av hesson valsikna setren? Og her 15 bachelor-utbyggvingar som man kan lese. Om du hever AHA for orske og bygging og elstrømme, så kan du lese verskfrøye som ligger her. Om du hever AHA for KT og teknologi og telton og artificial intelligence og algoritmen og programmering og så videre, så kan du lese KT-verskfrøye, eller ta en diplomutbygging i webmenning. Om du har AHA for loven og reglene og kunngjøren og så videre, så kan du lese løggfrøye av Fróðskaparseteren. Hvis du har AHA for tjoarbudskapet og virkesbudskapet og handle og pengen, så kan du lese budskaper og virkesfrøye. Hvis du har AHA for samfunnsvirksomhet og politikk, så kan du lese enten stjøttmålefrøye eller samfunnsvisende. Hvis du har AHA for forstøyne, søvende, så kan du lese søve. Om du har AHA for mennesken og gjerne vil arbeide ved mennesken, så kan man til dømes lese til folkeskolelærere her, eller til nomsfrøying, eller sjukrarøktafrøye. Du kan eisen lese føresmål og føreska bokmenter av føremålstaltene. Man kan eisen ta en utbygging i listalion arbeid, bei
tonlist og ritlist av Fróðskaparsetrinum, og hvis du har áhuga for naturvísinde, biologi, natur, omkvarve, menneskekroppen og så videre, så kan du lese bei løyfrøye og det som heter moila løyfsvísinde, som av danskon heter molekylær biologi. Så det er bachelor-utbyggvingarna som man kan lese av Fróðskaparsetur Føroya. Og så skal jeg eisne nevne at man eisne, hvis man annars lever opp til opptøkket treitenar, saktans kan teka det som vi kallar for stekskai. Det vil si at du bare teker ett skai i sen. Det behøver ikke være enten fulltime lester eller ikke. Til dømes i en land som Sverige det nekv som leser som byrjar vi det som vi kallar stegreina lester. Du byrjar vi å teka ett skai for jeg vet hatt nega for meg. Og i prinsippet det öll skai som vi har bøyen ut av setsen allmenn, her öll kunne søkja som annars liva opp til treitene. Hvis vi færer fra bachelor, altså som typisk en 3-åra grundutbygging, så har vi eisne nekrar masterutbyggvingar av setsen. Vi tar master i løgfrøye, master i stjøtmalafrøye og samfunnsvisendom, master i søve, master i lasle og skipan. Vi tar eisne master i førskomali og bokmentum, master i helsevisendom og master i datavisendom. Så sammenlagt utbøye størst, og det veksande. Einafyr var det såleis at hvis du skulle lese, altså hvis du skulle ha en universitetsutbygging, så måtte du av landet noen gjøre det, såleis det til bedre ikke langer. Tale av lesande, tale av utbyggingen, tale av startsfolken, tale av granskaren og øron fyrsiding og øron undervisaren som arbeider av setsen hever vært i store vokstre setten i årene. Og det okkur som bender av eisne at politiska skipanen faktisk utan til hver sider i samgång og anstøve eisne helder at til tutningar mykje at vi hava et godt universitet i Føroya. Hette her tekningar av papiren, men bant nu vidger løgtinge en atlan at bytja et nytt universitet, en nytt universitetsbyling. Det altså heser bygningene her som opplyst ved ljøse innan, som ligger bant omanfor landsbokasavnet i havn. Så det øyla spennende, altså det okkur som bender av at framtiden av Fróðskaparsetur Føroya kan bliva øyla spennende, ta vid for at samla alt, öllese 1000 lesande og öllese startsfølsene av einon og samme steg. Her ein mynd innanifra, ein gåveversteg i Føroya, og her ein mynd ur erva eisne, så vi bojar spent etter at hetta ver til verilega eisne. Jeg har lys bæge i Føroya. Jeg tok en part av min bachelorutbygging av Københavns universitet og en part av Fróðskaparsetur Føroya. Jeg har et prekk fra setsen. Så tok jeg en overbygging i London, av King's College London, og for å lese PhD, eisen i London, og tok en part av mine granskinger utbygging i Tel Aviv og i Israel eisen. Og det 4 måneder og vansar vi ødlån som man velger å gjøre. Men hvis jeg skal nevne noen 4 måneder vi at lese av en Lutlund universitetet, som til dømes av setsen, så en avgjørte 4 måneder at det en nektattere forhold i middelen lesende og undervisere og granskere. Det ikke alltid så inspirerende at genga til undervisning, her som tog en av 400 som sitter i en gigantisk auditorieangsten i London, og her onkel professorer som lirer sine ting av, og så tøymen lever og man får heimater. Jeg har et skai i London her som vi var 4 folk, 4 lesende,
som så det rundt om med Lydde Bor inn i skrivstående til en professorer. Og det skal være nekk mer gjevende og nekk mer lærerykt, mer dynamisk enn at genga til disse store megafyrlestrene som man anker du gjør av de store universitetene. Og det en 4 måneder av en liten universitet at forholdet i middelen lesende og startsfolk nekk minne. Som lesende då eisen øyla vel at finna økjer og evner som arbeidsplass, arbeidsgjevare, arbeidsmarknaderen gjerne vil hava meira vitan om, til å si at det skjøtare og lattere å gjøre mån, og si hva standa folk og vil hava meira vitan om, hva kan jeg gjøre for å komme vid munnen nudja eller originala uiskøyte til verande vitan i Føroya. Det då som jo øyla vel, og til lattere å gjøre og i en liten samfunn her det så oendelige nekve spurningar som ongen hever kanna, som ongen hever granska i. Så på tammaten det lattere til lesande av en liten universitet og i en liten samfunn å gjøre mån faktisk. Så det en avgjørende 4 måneder som vi eisen skulle doa at utnytta vi som arbeider og setsen. Jeg kan si at for mot vi kommande til utbyggingene som har vi arbeidene av master og søvig og samfunnsdeltene, her det eisen en tvungen praksislærer, eller et praktikk oppihalt. Her lesende skulle ut av arbeidsmarknaden at framleie nudja vitan for et arbeidsplass, en arbeidsgjevere, for å få praktiske rønter, for å få sin drav målt under neklene, og jeg vet at praktikk oppihalt en integrerad parter av flere øren utbyggingen av eisene til dem, sjukerøkta, Frøye, folkeskolelærere og så videre, så videre. Så vi ganger høyt på at det et godt samband i middelen lestrarliv og arbeidsmarknad og praktiske forlegger eisene. Et universitet gjør okkon og lesende grunnleggende vitan om det som vi nå ene for velge å lese. Det kardinal til den viktigaste oppgaven, men eisen nekka praktiska forlegger, således at vi kunne brukes til okkurs ta vi hava finja prekk og ta vi skulle ut av arbeidsmarknaden. Et annet som hever tøytning til at man saktans kan byrja av setsen for søgjene affæren ærestem. Til å byrja å lese av Fróðskaparsetur Føroya og i Føroya, mest ikke så måste du være her for tøyer og atlar over. Det finnes flere folk som byrja av setsen og så færre de ut i heim, som kom atter, som kom ikke atter. Her et døme av en kollega til meg som granskar i mikrobiologi, som heter Annie Jurus. Hun begynte å lese av setsen. Så får hun til Oxford i England, et av heimsens beste universiteter. Så får hun videre til NASA i USA å lese. Og hun kom hjem etter og ble sett i starv av Fróðskaparsetur Føroya. Et annet døme hesemæren, Inge Johansen, som leser Løyfrøy av setsen, som ble headhuntet av en stor realfyrtøke som heter Hittenfjord, og som i dag leiere av Hittenfjord. Han sier Løyfrøy ble en lidkjel til at skilja æling av landet. Annie her oppe sier, setsen var ikke noe forring for meg, kanskje heldur lovfjølen til avbjøringar som alls ikke hei umynda med. Og et annet døme Annika Morusen, som i dag arbeider av Føroya løgtinge av Tingosvenen og i Havn. Hun begynner å lese setsen, så får hun til Argentina, så får hun til Kina, og hun kom heimater og ble ansett i løgtingen. Og hun sier setsen ble en lovfjøl til en lestrarfer kring Atlan Knøtten, og hun kom heimater og fikk et starv i løgtingen. Så hatt eisen nega som vi ønsker at man kan gjøre både som starvsfolk og som lesende, at man saktans kan byrja å sette noen for søgjene at affæra vujer ankre ærestevne hvis det akkurat annet ute i verden som drever. Og et annet som eisen i verste nevner til at flere av okkon som arbeider av sette noen og har adresse i Føroya arbeider eisen vi alt sjåa vi skiften og det daglige i
i kontakt med kollegaer ærastene kring heimen, og det ønsker vi eisene for okkara lesande, at man bare skal kunne arbeide ved først om virskiften, men at man eisene kan arbeide ved atkjøa evnen og virskiften hvis man ønsker det. Etter at jeg har mange år for å gå av våre, ta mot i gjerne, men de kunne eisene føre inn av YouTube-kanalene til Fróðskaparsetur Føroya. Her en serie som heter Seturs, som samrøver vi lesende, som tåser om til at lese av setrene. Og så kunne de eisene kontakta okkara gode lestrarveleiere hvis de har spurningar, vi har eisene en lestrar skrivstove. Så jeg får bare runde av her. Jeg håper at suttja så nekk av dere som mulig av Fróðskaparsetur Føroya og i framtiden. Tusen takk for.